Barigen. Vi har sett hvor deilig det i Bergen. Så jeg nødt til å reise litt akkurat nå. Og jeg håper at du kan være med på det. Altså, jeg mener ikke fysisk, altså. Bare sånn, man kan forestille oss at vi settes på et fly. Og kjører nedover mot Europa til et land. Dette landet har en hovedstad. Og i den hovedstaden så er det en bar. En bar i I'm